Jeg vet at det jeg gjorde var riktig, men det har kostet ganske mye, altså. Jeg er ikke... Ja... Nei, det er ikke bra. Tror du at myndighetene på et eller annet tidspunkt vil gi deg den anerkjennelsen du fortjener i din samtid? Nei, jeg tror aldri det kommer til å skje. Så vil vi se store nerdermalerier hengt i vår opera og i våre universiteter? Nei. I Stortingets vandrehall? Men vet du hva, jeg er veldig fornøyd hvis jeg får lov til å få et museum, og jeg ser ut som jeg får lov til det nå, av noen utrolig smarte mennesker som har satt det i gang. Jeg tror det er en veldig god løsning. Selvfølgelig hadde jeg vært lykkelig hvis jeg hadde fått et stort... Jeg mener at Nasjonalgalleriet står jo bare der. De kunne jo kanskje ha fått det klassiske maleriet inn der, men det skjer jo ingenting. Fordi kreftene er ikke der. Kreftene er på The Chicken Farm. Nei, det kan ikke skje. Velkommen til Tøyes time, Odd Nerdrum. Jeg anser deg for å være, av mange som gjør det, Norges ledende, nålevende maler. Du har tatt turen opp fra Stavern. Du fortalte på veien inn her at du også er forfatter. Ja, jeg har skrevet i mange år. Jeg har skrevet 6 dramaer og et kort stykke som har blitt oppført ganske mange ganger. En dialog mellom meg og Edvard Munch. Men jeg har ikke gitt ut noe særlig, fordi det er jo ikke mitt fag, da. Mitt fag er jo å lave store bilder, og ikke egentlig for private hjem nærmest, fordi det er alt for omfangsrik, og det er for mange hendelser i bildene som ikke passer i et hjem, faktisk. Nei, det vil jeg være enig med deg, men hvis vi starter helt i begynnelsen. Du ble født i 1944, ja. I Helsingborg. Hvorfor det? Jo, det var fordi min mor var gift med en motstandsmann som het Johan Nerdrum. Og han var sjef for Vestfold. Og han fortalte nesten ingenting om seg selv. Jeg har hørt senere ting om ham, at han hadde tatt liv av en masse mennesker, men det er en annen sak. Så forsvant han ut av bildet, for han måtte jo slåss da. Og da ble jeg vel unnfanget under tvilsomme omstendigheter, men i alle fall så kom tyskerne og sammen med norske nazistene for å ta henne også. De fikk ikke tak i ham. Og da ble hun brakt til sykehus, og så hadde de bestemt seg for at hun skulle sendes til en konsentrasjonsleir i Tyskland. Jeg vet ikke om det var Buchenwald eller hva det var, men det var et eller annet sånt sted. Og så skulle jeg adopteres bort. Da sto tyske soldater bak foran døren da. Og så ble hun reddet, av en eller annen merkelig grunn, ned i en slags tankbil, en liten tankbil som var tom. Bensintank, og der ble hun sittende inne i bilen da, og så ble hun ført over grensen til Sverige, hvor hun senere da fødte meg. Hun reiste videre, og så fødte hun meg da. I lasaretten i Helsingborg. Og så fortsatte det videre da med å få et sted å bo, fordi det var umulig. Så uansett så var det masse vanskeligheter. Men i alle fall, det var fra vidt starten på mitt liv, at jeg var en flyktning fra Norge i Sverige. Og derfor har jeg hatt ganske god kontakt med Sverige senere, så jeg har et hjem i Helsingborg i dag. I Norge så har du jo vært assosiert med den byen vi er i nå, du bor ikke her nå. Nei. Men Oslo har jo vært, og var i alle fall i den første fasen av ditt virke, hjemstedet med stor H. Du gikk på Waldorfskolen, det som senere assosieres med Steinerskolen. Ja. Hva slags opplevelse var det for deg? Det var jo en fantastisk stor opplevelse. Bjørnebo var jo min lærer. Var han det? Jens, ja. Bjørnebo? Og der gikk jeg blant annet sammen med en som heter Eivind Astrup, som har en sønn som er på Stortinget i dag.
Og vi var vel nærmest ganske gode venner, egentlig, tror jeg. Og Bjørneboe var jo en fantastisk forteller, og vi hadde utrolig morsomt. Og til slutt så gikk han av, slik at den siste året ble overtatt av en som heter Lindholm. Dan Lindholm. Og fordi Bjørneboe var jo ikke akkurat matematikklærer. Han var jo en visionær på en måte. Og så vi trengte nok å få fart på oss. Begynte du å tegne allerede ja, som skolebarn? Jeg begynte å tegne allerede. Jeg begynte med min gammelmesterlige syssel fra jeg var ca. 12 år gammel. Og jeg bestemte meg for at det var veien å gå. Men disse lærerne på skolen likte ikke det så veldig godt, for det var jeg veldig imot denne bevegelsen som Steiner representerer, som blant annet går ut på dette miljøet rundt Bauhaus og farver og alt det der. Ja, så det var ikke noe populært det jeg gjorde, så jeg fikk der en beskjed på en måte om at slutt med det der, for jeg begynte å påvirke elevene i klassen til å tegne på samme måte da. Men bare med svarte tegneblyanter omtrent. Ja. Så det var liksom litt sånn ubehagelig på en måte. Men det å velge å bli kunstner, det er en vanskelig vei å gå. Var du klar over det som ung mann? Nei, ikke det helt tatt, fordi min far, Johan, som var min stefar, han var direktør i SAS, whatever. Han pleide alltid å si til meg, der går det en kunstner. Han het Michelet, tror jeg. Far til forfatteren. Michelet. Han var en sånn ordentlig kunstner, som så ut som en kunstner, ikke sant? Og så var det en annen. Der går han, eller der er han. Så jeg fikk følelsen av at min stefar var veldig betatt av moderne kunst i det hele tatt. Moderne kunstnere. Så du vokste opp helt på halen av den norske gullalderen innenfor Landestek, Dichter und Denkers, liksom, at vi hadde jo en vanvittig oppblomstring av norsk kreativitet akkurat rundt uavhengigheten med Bjørnson og Ibsen og Lee, ikke sant? Ja. Og vi satt veldig pris på kunstnerne våre. Slik skulle det ikke bli fremover. Hva slags forhold hadde du til Bjørneboe? For han er jo en historie. Vi var jo alle veldig glad i ham. Så det er jo derfor jeg har gått på Steinerskolen fordi jeg har gått hos Bjørneboe, liksom. Det var jo det som var det absolutt. Men min far selv var jo veldig opptatt av moderne kunst, for det skulle man jo være. Så han sa til meg, mal som Inger Schitter, for da går det bra. Ja. Inger Schitter var jo partimenneske, arbeiderpartimenneske, og fikk jo på en måte veldig mye gratis der, da, som alle gjør som melder seg inn i Arbeiderpartiet. De får litt sånn ekstra dytt da, fremover. Da. Ja, for grunnen til at jeg trekker på det er jo at det var mange som Inger Schitter, men vi husker dem jo ikke. Nei. Men er det ikke sånn da, hvis du selger din sjel til staten, så vil individene glemme det ganske fort, egentlig. Jeg tror vel egentlig at det som gjør at mennesket får blir husket for noe, eller man interesserer seg for dem, er fordi de har truffet et sårt punkt på mennesket generelt. Dette såre punktet, ikke sant? Dette lille nederlaget som du aldri kommer ordentlig over. Mm. Og derfor blir de husket. Unnskyld meg, men så enkelt er det. Det gjelder Ibsen, og det gjelder Munch, og det gjelder Rembrandt. Det gjelder stort sett generelt sett storhet, som vi kan se at man ikke glemmer mennesker. Det kommer av det sårepunktet. Den som følger Jens Bjørnebos 10 råd til en ung mann som vil fremme i verden, de kommer jo til toppen av samfunnet, bare se på regjeringen og se på samfunnet vårt. De er jo slik alle sammen, de går stille i alle dører. De passer seg godt for å skape, vokter seg for å skape fiender, er forsiktig med å ha meninger før striden er avgjort, og de vil bli glemt. Ofte så er det jo slik at Jo, men de må bli glemt. Ja. Fordi de har aldri truffet det såre punktet, slik som Munch var så flink til i sin første periode da, mens han levde, han hadde dette såre punktet. Og
Ibsen var jo fantastisk i løpet av disse her få samtidsdramaene han lavde fra Dukkehjemmet til Hedda Gabler. Ja. Det er fire stykker som er sånn vidunderlige, og jeg synes jo at Gjenganger er toppen av alt han har lavet. Jeg tror det er toppen. Så det er jo det som holder ham oppe. Disse øyeblikkene ute i verden er det i hvert fall det eneste. Når du leser Ibsen, det er ingen som kjenner nordmannen bedre. Han påpeker tilbøyeligheter. Alle nasjoner, alle kulturer har sine egne tilbøyeligheter. Ja, ja. Og noen er allmennmenneskelige, og noen av dem er mer uttalte i enkelte kulturer. Ja. Og Ibsen, han treffer jo så vondt, og det er, jeg kan ikke fatte begripet hvorfor han blir så dårlig satt opp. Jeg var også folkefiende. Nei, snakker du om vanglite, vinglite, vet jeg hvor hen går de norske menn? Kun av en ting, de eneste, at storhet skal dødes og stenes. Nettopp. Ja, ja, det er jo det. Men etter at du hadde tegnet, og kanskje også hørt at der går en kunstner, så skjer det noen ting i Stockholm, har jeg latt meg fortelle. Claudius Civilis. Rembrandts maleri som henger på Nasjonalmuseet i Stockholm. Mm. Kan du fortelle, hva betyr det bildet for deg? Jo, jeg reiste jo over for å se på pop-art. Ble jo, du vet, akademiet fikk jo penger fra staten, og så ble alle betalt for, og så kom vi nærmest på en kuvogn inn til Stockholm for å se på en pop-art-utstilling. Mm. Og Det var ikke så interessant for meg, så jeg gikk på Nasjonalmuseet for å se meg om der. Og så kom jeg til Rembrandts Claudius Civilis. Og det er liksom Nordens nattevakt da, liksom sånn. Og der ble jeg sittende i tre dager, eller jeg bare gikk ut og inn og ut og inn og ut og inn, og gikk litt for å få litt pust, og så gikk jeg tilbake igjen for å se på det bildet. Og da tenkte jeg at, eller jeg har jo ikke noe valg. Og det kommer til å gå til helvete. For det hadde min far advart meg at hvis du fortsetter sånn, så går det til helvete med deg. Se på Inger Schitter hva hun har gjort. Hun er godkjent og alt det der. Så jeg var klar over at det gikk til helvete da jeg sto foran Claudius Civilis. Og så tenkte jeg, ja vel, jeg må ta sjansen. Uansett, fordi jeg kan ikke komme forbi dette bildet. Jeg kan jo ikke late som det ikke finnes. Akkurat som jeg skulle late som ikke grekerne fantes. Det er et kjempeproblem for meg. Hver gang jeg laver ben, tær, så tenker jeg jo, herregud, se på grekerne når de laver tær. Eller ben. Jeg kan jo ikke bare tulle bort det, eller late som ingenting. Jeg må jo kunne det. Det er jo empiriens hemmelighet, ikke sant? Det er jo empiriens hemmelighet hos Aristoteles, at du kan ikke stikke av fra virkeligheten. Du må prøve å lære å bli bedre og bedre og bedre og bedre. Prøve å sette deg inn i det. Prøve å finne all kunnskap om det. Bedre og bedre, ikke sant? Ja, men hva slags ego var det i denne unge mannen for å se på Rembrandt? Dette er jo ikke lett. Dette er jo utrolig vanskelig. Det er jo helt vanvittig. Og når du ser på Rembrandt, så må jo tanken ha meldt deg om at det er jo mulig at jeg ikke kan klare dette. For ja, det er jo en myriade av teknikker og perspektiver som må mestres. Men du skjønner, jeg hadde Rubens i ryggen, han hang på den andre veggen der. Ja. Han var jeg ikke interessert i. Og han er jo egentlig flinkere, sånn, såkalt flinkere. Men det var noe med Rembrandt da, at han gikk i dybden. Og det var litt transparent med ham, at man fikk ikke ordentlig tak i det. For det var så inderlig, rett og slett. Det var over min forstand, som et ungt menneske, jeg var 18 år. Det var over min forstand, på en eller annen måte. Rubens var grei, det skjønte jeg. Det er nesten det samme som jeg leste Donald Duck. Men disse tegnerne er jo kjempedyktige. Men med Rembrandt var det tillitsforhold mellom meg og det bildet som gjorde at jeg bestemte meg da for at det er bare en vei. Og som min far hadde advart meg, den går til helvete. Og det gjorde det jo på en måte også. Ja, for du starter da Kunstakademiet her i Oslo. Ja, og så, det gikk jo veldig dårlig.
Ja. For det var sånt ungdomsopprør fra professorenes side mot det jeg representerte. Det ble jo på en måte et ungdomsopprør. Ja. Fordi jeg var jo gamle menn som kom inn og sa vel ikke noe særlig, men det var et ungdomsopprør mot meg, men de var blitt gamle opprørere da. Ja, for du studerte under Åge Storstein og Alexander Schultz. Ja. Og endte ganske fort opp i en strid med Rolf Rauschenberg. Du tenkte kanskje på Schönfeldt? Det må ha vært det. Ja. Han var en rar mann som lærte folk å tegne. Mm-hmm. Og var kunnskapsrik, så vidt jeg forstår. Men jeg var det som en gang, eller to ganger, og jeg skulle kopiere noe av Michelangelo, og det var ikke jeg noe, synes ikke jeg var noe moro. For jeg har ikke likt å kopiere sånn. Du vet, man kopierer for å lære, ikke sant? Mm. Men jeg var ikke interessert i den måten å lære på, så det gikk ikke bra. Så var jeg inne på anatomien nede på universitetet, mm. og var med på å gå gjennom lik, døde mennesker. Og da hadde jeg en veldig nær venn som heter Bjørn Ransve, og han fortsatte å gå der. I hvert fall, han kom litt senere inn i bildet, men han begynte også å gå der. Men han var der mye lenger enn jeg var. Jeg klarte ikke det der, for jeg, med en gang jeg så fårikål, så tenkte jeg bare på instituttet på anatomiske, så jeg skjønte ikke hvorfor jeg egentlig var der. Det var ikke noe for meg, og så sa min venn, som da var blitt en meget nær venn, som heter Josef Grimeland, han fortalte meg at man kan ikke lære så mye av disse likene, fordi muskulaturen forandrer seg veldig. Mm. Så når du er oppegående, så har du liksom litt grann det samme. Muskelspill, ja. Ja, det lever liksom, og når det dør, så visner det liksom. Mm. Får ikke så mye ut av det. Hvordan var du som student? Var du en vanskelig student? Nei, men jeg begynte jo som lærer allerede som 19-åring. Ja. Så jeg fikk jo elever. Den første eleven jeg hadde var egentlig Jan Sæther. Og han var vel kanskje stort sett jevnaldrende med meg. Og så etterpå så ble det mer elever. Og til slutt så kom alle disse amerikanske elevene, og nå har det vært elever fra omtrent hele verden, som jeg har der nede på gården da. Men vi må liksom marginalisere det litt, så det ikke blir for mange av dem. Så vi går etter kvalitet, så de er ganske dyktige nå, altså. Ja, for du har jo vært skoledannende. Hva? Du har jo vært skoledannende helt fra begynnelsen av, at du har gjort dette på gamle måten, altså at du har trukket evnerike mennesker til deg, og hvor man har jobbet sammen og lært av hverandre, men mest av deg. Jo da. Tiden ved Kunstakademi, du ble ikke der så lenge. Jeg begynte å ta meg til rette. Det var at jeg tenkte å lave et stort bilde som heter Oppstandelsen. Mm. Og det skulle være et bilde på 3,5 meter høyt, og nesten 3 meter bredt, så jeg satte i gang da, i klassen med det svære bildet. Så det kastet en slagskygge på alle de som malte en liten sitron, kanskje sammen med et lite eple, ikke sant? A la Cézanne. Og da ble de så sinte på meg at da var det rett ut, altså. Så er det sant? Det var bare pakksomt. Ja, ja. Men du vet at det hadde tatt litt tid. Flere av dem var blitt veldig irriterte på meg, fordi de gikk den gale veien. Jeg var jo bare opptatt av det gamle mestret, jeg brød meg ikke om samtiden da. Så jeg fikk en liten gruppe rundt meg da, av sånne, det man kaller sånne frakkemennesker. Mm. De gikk med sånne lange blå frakker, de ble kalt frakkefolket liksom. De var stort sett på Kunstnernes Hus. Det var stort sett snakk om Platon og Nietzsche og Dostojevskij, ja. Men bare sånn at, yngre seere kan forstå dette, renessanse, mangel på bedre ord, hvor Rembrandt er et av absolutt høydepunktene, og etter 2. verdenskrig så kommer det inn, blåser det inn en modernistisk fase, som naturligvis har inkubert i mellomkrigstiden, men
akkurat når du kommer til Kunstakademiet, så de ferdig med å bli enerådende. Og de ikke spesielt tolerante, det ikke equal but different, det ikke sånn at de sier ja, men det helt greit å male klassisk og figurativt. Ja, vi kan sameksistere. Det det samme som å ta Boston Shoe Cream i ansiktet og late som man neger, altså. Mm. Det går ikke. Det liksom, hva det heter for noe? Det kanselleres. Du opplevde en tidlig versjon av denne liberale intoleransen. Det jo galt, det var helt vilt. Det var jo slik at hvis jeg satte meg ved et kafébord, så gikk de andre til siden og ville satte seg et annet sted. Man var på en måte lepra. Det var verre enn rasisme, egentlig. Faktisk. Det er så fælt å høre, for det du forteller samsvarer akkurat med hva Kristoffer Rådlund, som var en nær venn av oss begge. Ja, jeg vet. Og hans beskrivelse av Kunstakademi var akkurat det samme. Han var jo et av disse frakkemenneskene som ville male figurativt, ja. Og som var glad i alle, men aller mest glad i kunsten. Og han opplevde jo at de slo opp plakater og anklaget han for fascistiske tendenser. En ordentlig sånn forfølgelse. Ja, det var jo bare å komme seg unna. Jeg ble kastet ut da, og så var det bare å komme seg bort fra akademiet, så jeg må si at staten betaler for en rar skole. Mm. Fordi den jager jo bort de som vil lære noe, og så dyrker de og betaler de faktisk svære stipendier, og dyrker de som ikke er interessert å kunne noe. Så man har jo på en måte et slags galehus ved siden av det såkalt realistiske, som de antageligvis tenker at la oss bare fortsette med det, så vi slipper å trygde dem. Mm. Ikke sant? Du må la de 20.000 eller 24.000 kunstnerne, bare la de fortsette med å få litt stipender og lide litt. Mm. Fordi hvis de skulle komme under trygdeapparatet, så ville det blitt enda dyrere. Mm. Og derfor lar de det der bare foregå. Og jeg har jo sett et bilde av fru Solberg foran et bilde av Groth. Hun sitter der, et fotografi, og det en hvit strek som går ned sånn, på et svart teppe. Og så har jeg tenkt på, når jeg har sett det bildet et par ganger, hva det hun tenker på når hun sitter og ser på det bildet? Og hun tenker antageligvis ikke på noen ting. Men jeg ville spørre henne egentlig en dag, hva var det du tenkte på da? For det synes jeg virker veldig rart. Ja, men vil du tippe at hun tenkte på et eller annet sånt mondant? Helt noe helt annet, selvfølgelig. Mondant eller slentrende, kanskje hva hun skal handle etterpå. For denne tanken om menneskets oppadstigende impuls, ja. Det du vet og hva jeg vet, er at mennesket, ja, vi et dyr. Absolutt, ingen skal fornekte det. Men det også en liten gnist av det guddommelige mennesket som du av og til kan se enkelte steder i arkitektur eller i musikk. Du vet at det jo Wandel, det en som heter Wandel, som var dramatiker på Rembrandts tid og fikk en stor æresgasje. Mm. Han sa noe veldig klokt. Han sa at mennesket en blanding av en engel og et dyr. Det det hele. Og det synes jeg fantastisk utsagn. Ja. Kjempevakkert. Sagt. Ja, og dette jo noe som filosofen Roger Scruton har snakket om, why beauty matters, hvorfor kunsten så viktig, at etter 50 år med modernisme så har folk glemt hvorfor kunsten viktig, hvorfor holder vi oss med kunstnere, nettopp på grunn av engelen, nettopp på grunn av det guddommelige. Og det jeg synes fascinerende, noe som har overrasket meg, at jeg tror at hvis vi så reiser 100 år frem i tid, det eneste som vi huskes fra denne perioden fra 1968 frem til i dag, av norsk maleri i den perioden, vil være den norske figurative skolen, som aldri fikk stipender. Den klassiske skolen som aldri ble løftet fram, som ikke engang ble undervist med Kunstakademiet. Nei, men også en ting som det styggeste av det hele, ble også motarbeidet grovt fra statens side. Og det jo kanskje det verste. At det en grov motarbeidelse som går bortimot hva jeg vil kalle en på kanten av det kriminelle fra statens side. Du har opplevd en del forfølgelse selv? Ja, det har jeg gjort, og det er uhyggelig, fordi det så unødvendig. Det drama som jeg nesten orker ikke å snakke om mer, for jeg må jo stå til rette for dette hele tiden. Men det var ekstra ille.
fordi de stoppet en ambassadør som skulle lave en stor utstilling med meg, blant annet til Mexico og til Sydamerika, for jeg var begynt å bli populær der, uten at jeg hadde stilt ut. Og det ble stoppet av norske myndigheter ved at han fikk beskjed om at hvis han fortsatte, så ville de måtte gi beskjed til den chilenske regjering at slikt ville vi ikke ha her i Norge. Men det jeg ikke kan forstå Det var ganske alvorlig, og det var i full gang hvor de skulle arrangere utstilling. Ja, for vi skal ikke snakke om prosessen. Det var en skattesak som endte vel i 2002, da du ble benådet ved kongelig resolusjon. Vi legger det til side, men det var en sak som hadde veldig mange fantastiske overskrifter i Dagbladet og andre steder. Veldig mange anklager som ikke viste seg å være helt så enkelt som de ble fremstilt. Men du maler jo, i likhet med mange av renessansemalerne, du maler jo i stor skala, som du selv sier. Det er ikke nødvendigvis bilder som egner seg i en stue. Hvorfor ser vi ikke Nerdrum-bildene hengt opp på offentlige steder, slik vi så med de store kunstnerne i generasjonen før deg, at de fikk disse, at de ble valgt ut til utsmykning av offentlige bygg? Ja, men du skjønner at jeg har en teori om dette her som er litt grann lang, men jeg har lyst til å komme med den. Gjør det. Og det er at, var det eleven av Freud, Carl Jung, som var inne på det om at 70% er ekstrovert og 30% er introvert. Jeg snakket med en psykolog om dette, og han mente at det var bare 20% som var introvert. Mm. Og hva gjør det med et flertall da? Jo, det vil jo bety at de fleste mennesker er ekstroverte, derfor er det de som egentlig bestemmer i et demokrati. Mm. Ja. Så ser du på den historien man har hatt, fra renessansen til i dag, som man kan si er den historien som forteller på en måte noe om mennesket, det europeiske mennesket. Vi vet litt om middelalderen, men det er på en måte mer sånn stort, mørkt område som i grunn ikke er så veldig påtagende. Og så tenker man på det som har skjedd etterpå til 1800-tallet. Darwin, og så har man Marx, som på en måte tar fra menneskene illusioner om at de er noe mer enn dyr. Mm. Og til slutt så kommer Freud og sier helt klart fra at vi er nærmest ikke noe. Og så har du kongene som faller og faller og faller bortover. Det er jo veldig mange kongestater, for eksempel østerrikske, er jo ikke lenger det er en presidentstat, det er ikke lenger kong. I den tiden, den storhetstiden, kulturelle storhetstiden i Europa, da hadde man ganske mange gale konger, som jeg tror var, noen av dem var introverte, sånn som Ludvig av Bayern. Ludvig av Bayern, ja. Og det finnes en rekke sånne, som er blitt mer eller mindre utryddet av den moderne historien. Og disse gærningene, enten det var pave Julius navn, eller kong Ludvig, så er følelsen av at dette var av og til mennesker som var introverte mennesker. Ikke bare ekstroverte, men også introverte. De ekstroverte kongene lavde jo stort sett kriger overalt, så de er kanskje ikke så interessante, men de introverte er interessante. De som er litt gale. Og tenk på Julius navn, altså paven, de var alle beskyttet av Gud. Som Dalai Lama var, som kongehuset i de fleste land i dag er tvilsomme, liksom. De er ikke beskyttet av Gud, liksom. Men Peter den Store var jo beskyttet av Gud, til tross for at han giftet seg med en hore fra Odessa. Ja. Men han var beskyttet av Gud, så han kunne gjøre hva han ville. Mm. Og så har jeg tenkt på det at disse menneskene som har vært beskyttet av Gud, de har hatt en enorm sjanse til å gjøre akkurat hva de ville. Og dermed har du pave Julius med dommedag, som nå i dag er ødelagt av sosialdemokratiet ved hjelp av rensning, så det har gått tapt av Michelangelo. Men hvis du tenker på at det er kanskje den galskapen som har gjort at Europa har fått en kultur. For hvis du får et demokrati med et presidentskap, så er jo de gale borte. De som er beskyttet av Gud er borte. Ikke sant? Mm.
Det er jo sånn som... Paven er borte, veldig mindre. De er ikke beskyttet av Gud i den grad lenger. Og de kan ikke lenger gjøre hva de vil. Den eneste reaksjonære konservative filosofen som jeg kjenner til, Gomez Davila fra Colombia, han sier at alle tider har krypinn, men bare enkelte tider har palasser. Og det er jo det vi lever jo... Det er en pris å betale for hvordan vi organiserer oss. Ja, for de nyrike i dag, de bygger jo ikke et palass, de bygger jo ikke et slott. Det eneste de gjør er å bruke pengene på... Golf og store resebiler og store klokker, alt mulig sånt tull. Men mitt poeng er at verden har mistet de gale kongene. Ikke de kongene som begynte å slåss med folk, for de kjenner man jo til. Man kjenner jo til at konger driver, og det er de ekstroverte. Mm. Og de skal alltid ut og slåss og ødelegge et eller annet. Og så er det de introverte, og de skal reparere etter at de... som har bombet Dresden, eller bombet Warszawa, så kommer det disse flittige som skal bygge det opp igjen, og det er introverte mennesker. For de ekstroverte mennesker tenker bare fremover. De er modernitetens folk, ikke sant? De tenker jo bare fremover. De tenker aldri historisk. De introverte begynner å lure på, hva var det som skjedde der? Mm. Så de er opptatt av historien, og når du ser Michelangelo som finner frem til alle disse små marmorbitene, så limer han dem sammen, så blir det Laocoon. Dette fantastiske monumentet. Som ble ødelagt av noen sånne gærninger utenfor Via Appia. Men tenk på det. Denne introverte personen, dette vidunderlige mennesket som var totalt introvert, beskyttet av medikjørene, bygget opp hele denne affæren der. Men jeg tror at du har rett i det at i enkelte tider så finnes det mektige mennesker som vil beskytte det man kanskje kan kalle eksentrikere, for alle genier er eksentriske. Alle som er i stand til å skape noen ting som er uvanlig, er eksentriske. Men i den tiden vi lever nå, så er det jo ikke slik kunsten har blitt. Kunsten har blitt en vare som alle andre varer, og dens verdi er direkte proporsjonal til hvor mange dollar du kan selge. Nå er det jo slik at du har jo solgt malerier på Sotheby's for millioner, 4 millioner kroner. Altså, i forhold til de prisene slike ting får, som er ganske absurde for folk, det kan ikke sammenlignes. Altså, hvis du har en Mondrian eller en Jackson Pollock, så er det jo så, eller Rothko, det går så høyt opp at det er ikke til å tenke på. Så jeg sier at Zorn er et godt maleri. Mm. Matisse er stort sett dårlig, og han selges 300 ganger høyere pris enn en Zorn. Anders Zorn, jeg liker jo denne kjøttmaleren, var det ikke det de kalte han? Ja. Men han er jo det vi kaller representativ. Mm. Mens en maler som Mondrian er jo da presentativ, og så er du representativ. Og så er det redemment, og det er det største, liksom. Det er når du etterprøver det som er representativt. Representativt betyr jo at du hilser på en mann, da er han presentativ, ikke sant? Mm. Så blir du kjent med han, drikker en kopp kaffe, sånn som vi gjør, da blir det representativt. Om igjen, ikke sant? Mm. Og så kommer redemment, og det betyr en endelig dom, som gjør at tingene blir til. Og det er de største. Altså, der er det på det høyeste nivå. Altså, litt høyere enn Zorn, da, for å si det litt pent. De som har studert din kunst, mener at det finnes en distinkt epoke som går fra 1968 til 1983, som er preget av såkalt dramatisk realisme. Du maler i denne perioden, det er vel i 1978, forestillingen Drapet på Andreas Bader. Ja, som er det mest omdiskuterte og mest berømte politiske maleriet i Norges historie. Kan du fortelle litt om dette maleriet? For vi kjenner det jo alle. Jeg tror de fleste kjenner... Det er noen fotografi, men det er ikke sett billig, for billig blir nesten aldri stilt ut. Ja. Det er eid av Astrid Fearnley museet, men de har disse vekslende utstillinger. Det kan jeg snakke om senere, for det synes jeg er noe sort høys. Mm. Når jeg kommer til... Free Collection i New York, så vet jeg akkurat hvor Rembrandt henger. Han henger der og der, så henger Vermeer der, og så kan jeg gå etterpå. Mm.
Og det at jeg vet hvor det henger er så fantastisk. Dette her med fleksibilitet betyr jo egentlig at det ikke er nok verdt til å bli hengende der for alltid. Og der henger alltid den polske rytter, og så henger selvportrettet ved siden av. Av Rembrandt. Så det er liksom et problem med det moderne utstillingsskikken, at man tror at det må være nytt. Ja, jeg vet jo det. Alt det der. Mens det går imot hele poenget. Evige verdier trenger ikke fornyes. Du trenger ikke å forandre utstillingen for... Men hvem tror du det er som står foran sånne ting i evighet? Jo, det er de introverte. Det skulle jo vært flere av de introverte og mindre av de ekstroverte. Takk. Hvis jeg fikk bestemme. Men nok om det, de ekstroverte, det er jo... Det er jo et problem man kan tape en annen gang, men jeg synes det er veldig interessant at de aldri har noe forhold til historien. De 70% av befolkningen har ikke noe interesse av å skru bakover. Bare de introverte. Og unnskyld meg, men jeg er vel helt sikker på at du er introvert. Jeg er dessverre på å skuffe deg med at jeg er redd for at du tilhører de 20%. Ok, skal vi fortsette? Ja, nei, men fortell meg litt, Janne, om... For du maler, du blir jo... Du skaper jo furore i disse årene. Du er en maler som er i avisene hele tiden. Bildene dine blir diskutert, og ingen bilde blir mer diskutert enn drapet på Andreas Bader. For Andreas Bader visste jo alle hadde begått selvmord. Og du maler det som et bibelsk motiv. Men vet du hva? Det var en politimann som ble intervjuet om bildet mitt. Det kom helt tilfeldig at jeg slo på radioen mens jeg var i Sverige. Og han hadde ikke noe forhold til meg, han bare nevnte at jeg hadde malt, men det var ikke det som var poenget hans. Men poenget var, hvordan visste Nerdrum at det var umulig å begå selvmord med høyre arm, greie å putte revolveren i det skuddholdet der, og ta livet av seg i nakken. Så, og han... tenkte på det da han fikk se bildet mitt første gang. Hvor kommer dette skuddet fra? Og det var sånn som jeg hadde undersøkt. For det hadde han observert at det kunne ikke være mulig, derfor måtte Andreas Bader være drept av noen andre enn seg selv. Det var en politimann som ble ut av. For dette var jo... Et politisk fenomen, Bader-Meinhof, for å ta med fraksjon, var jo et fenomen som satte farge på veldig mye av venstre-radikal politikk gjennom 1970-tallet. Jeg kjenner deg jo ikke så godt, men jeg tror ikke at du var noen ML-er. Nei, nei. Hvorfor valgte du akkurat dette temaet? Jeg tror egentlig at temaet kom av at da dette skjedde, med Mogadishu og alt dette her med disse jødiske, og han som plutselig døde i Stanheim-fengselet. Det var noe, de spilte Bachs Er, tror jeg, over alle kanaler på flyplassen i Frankfurt, eller hvor det var. Og det synes jeg var så interessant, fordi vanligvis er det alltid popmusikk på sånne steder, ikke sant? Ja. Så var det plutselig høytidelig hele, fordi disse mordene hadde skjedd. Det var da jeg tenkte at dette her er jo en løgn. Jeg er jo nødt til å male dette her, fordi, bare for å ha gitt beskjed om at dette er ikke sant. Jeg hadde ikke tatt stilling til noe særlig når det gjaldt Bader-Meinhof. Såpass mye stilling hadde jeg jo tatt at jeg visste om det. Men det var ikke slik at jeg var politisk i nød, liksom, for å... representere deres synspunkter på kapitalisme og alt mulig rart. Så var det tiden i dag, kan man jo si at kapitalisme er proletærkapitalismen er jo kommet over oss. Ja. For de menneskene som i dag tjener disse svære, enorme summene, er jo fullstendig blottet for kultur. Ja. De har jo ingenting å komme med. Det er bare det at de er flinke til å snyte folk, ikke sant? Så proletariatet har jo overtatt, for så vidt, kan du si. I vår tid. Men for å komme tilbake til Bader, så var det nok det derfor. Jeg hadde ikke noe... Jeg er liksom litt opptatt av når ting skjer, så har det kanskje en annen stemme i seg som burde komme litt frem. Det har jeg jo bygget nesten alt jeg har lavet på senere da.
Og veldig mange av de bildene skal jo stilles ut nå på det nye stedet, museet som vi starter, og som skal utvides antageligvis om et år. Og det er det nye Nerdrum-museet ja. I Stavern. Ja. Nydelig bygning, en mursteinsbygning. Ja. Og den åpner nå til sommeren, var det det? Ja. Og da er det noen av bildene som er med der, og så kommer det, den store åpningen kommer da når den andre etasjen. Er det noen andre bilder fra den epoken fra 68 til 83 som du vender tilbake til, som du har selv malt? Nei, jeg har lavd flyktningene på havet, og jeg har lavd en del andre bilder, men i 82 eller 83, så tenkte jeg meg om, og så tenkte jeg, jeg kan ikke fortsette med den her sosiale oppfatningen av mennesket, for mennesket er jo sin egen fiende på en eller annen måte. Slik at jeg ble i tvil da. Jeg holdt på med noen mange fanger, palestinske fanger, de har jeg enda på veggen hjemme på Røvik, hvor de har bind for øynene, for de blir jo da, de gikk jo på rad og rekke der og hadde bind for øynene. Og det grep meg, så jeg satte i gang. Men mens jeg holdt på med dette svære bildet, så ble jeg så, nei, hva er det jeg holder på med liksom? Så jeg droppet det. Så jeg har bare en bit av sentrum av bildet, som flere ser på, for det henger i hjørnet av atelier. Og er faktisk mer begeistret for det enn for det jeg holder på med senere. Så det er jo to veldig sterke forskjellige interesser her. Og det er den rent politiske, som er alltid interessant og spennende og sånn, men litt sånn enkel. Og alltid jordbunnen, fordi det politiske vil alltid være jordbunnet. Det vil alltid være bundet opp i øyeblikkets forferdelser, ja. Og hva som vi oppfatter som godt, sunt, riktig og viktig akkurat da. Noen ting jeg har lurt på er, hva var det egentlig som skjedde i 1983? Hva var det Odd Nerdrum gjorde i 1983? For det er et så, jeg vil ikke si at det er et markant, det er et brudd i alle fall, som ja, vel, tiltar. Fordi jeg begynte etter hvert å interessere meg mer og mer for filosofi, og mindre interessert i politikk, eller en referans i forhold til politikk. Jeg var mer opptatt av filosofiske ting. Ja, for fra 83 så, frem til 83 så er du en markant skikkelse ja. I samfunnsdebatten. Ja. Du kommenterer på ting, dine bilder blir omdiskutert, du er alltid prima på høstutstillingen. Skandalene, ja. Skandalene, ikke sant? Og hadde liksom fått deg en rolle som... Jeg greide å gjøre ganske mye ut av høstutstillingen. Ja. Og da fikk jeg et enormt besøksantall. Ja. Jeg tror det var slik at de gikk vel fra 20.000 til 200.000 på det verste. Og det skyldtes rett og slett bildene jeg hadde malt. Jeg husker jo selv å stå i kø for å komme inn på høstutstillingen med bestemoren min. Ja, men det var obligatorisk. Ja, jeg vet. Men jeg ble jo stoppet da, og jeg ble stoppet med skumring. Ja, skumring. Da smalte det, fordi... Kan du beskrive skumring for oss? Hva? Der kom en nylig avdød maler. Hva er det han heter for noe igjen da? Og han kom bort til meg, han var i juryen, og fortalte meg at den der går ikke. Hva var det med bildet som ikke gikk? Nei, han sa ikke noe om kvaliteten, for den var helt udiskutabel. Det var bare det at her har du gått for langt. Nå er vi ordentlig sinte på det. Så jeg fikk en reprimande der, at nå gikk du for langt, altså. Så det gikk ikke mer. Og de har jo vært satt i skammekroken siden da, og det er jo veldig lenge siden. Flere av 40 år siden. Ja, og siden det så har jo høstutstillingen blitt mindre og mindre og mindre obligatorisk å se. Ja. Jeg går jo hvert år, og, ja. Og jeg bruker mindre og mindre tid der, hvis det er noe å gå etter. Nå er det slik at jeg slenter igjennom, og så titter jeg litt på noen sånne installasjoner, og litt noen forsøk på å kopiere bedre tidligere modernistiske stilarter, og så noen forsøk på å skape furore, men jeg blir ikke provosert, og så går jeg. Ja. Sånn gikk det. Jeg forutsa det, fordi jeg sa at hvis dere ikke er forsiktige nå, så
så blir det bare en utstilling som ingen går på. Det skjer ikke noe. Men siden så forlater du Fedrelandet, du flytter til, først til Island, ja, til siden Island, ja. Til Frankrike. Ja. Men nå så har du... Jeg har stilt ut veldig mye i utlandet da. Ja. Men så det var jo på en måte litt sånn... Men det var jo den saken også da de trusselbrevene kom som gjorde at jeg ikke hadde noe lyst til å være i Norge lenger. Og jeg tenkte helt kynisk. For Island hadde nå rettigheter til å lave personlige selskaper. Ja. Og da skjønte jeg at der måtte jeg reise, for der kunne jeg lave et personlig selskap. Uten innblanding fra noen. Mm. For det skjønner jeg ikke nå. Så jeg gjorde det og startet et personlig selskap. Jeg fikk tilbud om å bli medlem av Jersey, sånn som alle andre nordmenn, som da drar til Schweiz og lever gode dager. Men jeg hadde problemer med Jersey, fordi da betød det at jeg ikke skulle betale skatt i det hele tatt. Mm. Og det likte jeg ikke, fordi jeg skulle jo ha barna mine, og hvis jeg skulle på sykehuset, hvis det skjedde noe, så kan jeg ikke orke å tenke på at jeg driver og misbruker samfunnets arrangementer, som har kostet masse skattepenger. Mm. Så skulle jeg liksom ikke betale for det, bare... Stikke av, liksom. Eller bare få hjelp, og så bare la det skje, hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg skjønner absolutt hva du mener. Kjenner du til Jersey? Jeg kjenner til Jersey, men ja. Sånn, jeg blir jo veldig sånn berørt av hva du forteller, fordi... Jeg gjorde ikke det. Jeg fikk tilbud om det av noen, fordi det var jo veldig mange på Island som kjente til meg, og de var veldig hjelpsomme, og tenkte vel kanskje at nå trenger fyren litt hjelp her. For nå er det gått helt koko i Norge. Men jeg tok ikke imot det tilbudet, så det ble ikke noe av det. Det har jeg tenkt på etterpå. Der var min samvittighet så pen og ren at det får være visse grenser, altså. Etter det jeg hadde opplevd. Vi nevnte jo kort Kristoffer Råden som gikk bort i fjor, og det som, en av de ting som virkelig plaget meg var hvordan han ble forfulgt av kemneren. Ja. Det virker som at det er ganske få gode kunstnere som er veldig gode med penger. Og hvis de er gode med penger, så er de i hvert fall ikke gode med byråkrati. Men hvis du er god, altså har du hørt om en, ja det eneste må være Voltaire da. Men alle de andre filosofene har jo vært noen håpløse økonomer, ja, ja. Og har ikke klart å Rembrandt gikk jo konk, han skjønte jo ikke engang at han gikk konk, altså han var så fjern at noen burde jo ha hjulpet ham i siste liten, liksom. Men til slutt så endte det jo med, når du ser et selvportrett av ham i London, ja. Hvor han står sånn passe ulykkelig og ser på det, så er det ikke fordi han er dyp, men han er jo livredd. Fordi han var jo hele tiden redd for å havne i gjeldsfengsel, for han hadde jo gått konkurs. Så de kunne jo bare velge å ta ham der, og der døde de. Der døde de alle sammen. Der sto de i kø i et lite rom, og sov oppå hverandre. Det var helt fryktelig. Så der han står og ser sånn såkalt dyp ut, så er det ikke dyp. Altså, han er vettskremt for å havne i fengsel. Jeg synes at det er så ille det at vi liksom har hentet opp et system der de aller fleste kunstnerne er subsidiert av staten i sånn der kvasitrygdeordning, mens de figurative, og spesielt klassiske, av Nerdrum-skolen, nei, det er ingen stipender på dem. Men hvis man skulle komme i skade for å kunne leve av kunsten, da kommer det. Ja. Og brevene hagler. Oi, og de truer ja. Med at man har ikke lov til å tegne en strek uten at det skal anmeldes. Altså, det, jeg tenkte alltid på at jeg tror Stalin hadde vært veldig fornøyd med mange av de brevene jeg fikk, for det var jo skikkelig harrige trusselbrev. Mm. Og det er jo fordi dette landet her har vært styrt av Arbeiderpartiet fra 1945 til i dag. Mm. Man har hatt noen sånne dukkeregjeringer frem og tilbake, men det er jo vært de som har hatt militær i sin hull og hånd, hatt skattevesenet i sin hull og hånd, hatt hele rettsvesenet, alt i sin hull og hånd. Alt i sin hull og hånd. Det har vært et slags gigantisk monster som har stått bak hele systemet, og så har man liksom lekt seg litt med litt politiske skiftninger,
som ikke har hatt noe å si. For der sitter alle byråkratene bak, og de er alle medlemmer av Arbeiderpartiet eller SV. Jeg vet ikke om det er medlem av Arbeiderpartiet, men jeg tror også at det er et element av liksom det Max Weber snakker om, at når man får rasjonelt ordnede systemer, som skal, målet er at det skal fungere som tannhjul i hverandre, så vil systemet i seg selv bli kaldt, og det vil ikke finnes rom for det uvanlige mennesket, det kreative mennesket, det mennesket som ikke er gode, som aldri kommer til å bli gode på å fylle inn sin selvangivelse til riktig tid. Men det kommer jo av, som jeg har snakket om, vi er alle blitt verdiløse. Det er en chicken farm vi sitter i. Og vi er blitt verdiløse i bevisstheten om oss selv, fordi Darwin har fortalt oss at vi er bare dyr, og det er også ikke Hegel vel, han er vel mer der, men Darwin har gjort det, og Marx har gjort det, og Freud, Nietzsche, alle sammen har gjort det. Det er nihilisme som gjør mennesket mindre og mindre og mindre. Ja, det er klart det. Og så til slutt så opplever vi den siste forsmedelighet, og det er etter 100 år med psykologiske studier, så viser sosiale medier hvor utrolig enkel menneskets psykologi er, hvis vi skal, hvis du bare som dyr, så er vi så lett å manipulere, vi er veldig godtroende, vi ønsker bare bekreftelse, og hvis vi da får ferdigprosessert mat og tilgang til en skjerm, så finnes det en eller annen form for lavnivås lykke, som alle skal få ta del i. Men tror du ikke at vi finner et godt råd gjennom det, at det var de gale kongene, de innadvendte kongene, som var med på å skape kultur? Fordi de hadde så stor makt, i kraft at de hadde Gud som oppdragsgiver, liksom. Men de var beskyttet av Gud. Det er vanskelig for oss kanskje å forstå. Men tenk om en kongelig var beskyttet av Gud. I dag er det jo slik at de kongelige er på stupet. Ja. Fordi plutselig kan Arbeiderpartiet bestemme seg for noe annet, og da er det bare, og så er det over. Så har du da den gamle kongemakten, du kan kalle det korrupt, du kan kalle det overfladisk og litt sånn gammeldags tenkning, men de var beskyttet. Ja, og så er det jo slik at... Ja, det var jo at, bortsett fra Carl da. I det øyeblikk man inngår den faustianske handel og sier at kunstens rolle er å bekrefte den til enhver tid rådende samfunnsoppfatning, så vil man produsere store mengder dårlig kunst, som ikke vil ha noe å si til påfølgende generasjoner. Og så fjerner man dette lille rommet. Ja, du vet at det med å være en del av kulturen, eller være en del av tiden, det er jo også et merkelig spørsmål, fordi da Michelangelo lavde Dommedag, så ville han jo liksom bare bevise overfor Poetika av Aristoteles, hvor det største nivået Aristoteles snakker om, er skildringer fra dødsriket. Og hele Dommedag er dødsriket, med Kristus i midten. Det er en skildring av de dødes verden. Det var et svar på en måte på en bok som kom ut på midten av 1550, et eller annet da, av Aristoteles, som het Poetika. Og der står det om nivåene. Det høyeste nivået er å skildre fra dødsriket. Det laveste nivået er å skildre fra samtiden. Jeg er så glad for at du sier det, for det var et spørsmål som jeg ikke visste om jeg ville våge å stille deg. For din kunst, slik du maler nå, fremstår for meg som skildringer av dødsriket. Ja, men det er jo det. Det var en biskop som sa til meg at jeg skjønner meg ikke på det du laver når jeg drømmer, jeg synes det er så tullete. Så sa jeg til ham, ok, skal jeg forklare meg? Ja, det synes jeg du bør forklare deg nå. Ja. Ok, ja vel, det var et selskap jeg tilfeldigvis kom i blant de ene selskapene jeg har vært i på de siste 10 årene, tror jeg. Og så sa jeg, har du, når du ligger og sover, hva har du på bena? Nei, han var vel i grunnen barbent. Og så, har du på deg mobiltelefon? Å nei, jeg har ikke på meg mobiltelefon. Hva slags klær går du med? Ja, jeg går vel med sånne filler som Jesu disipler gikk med.
Og så videre og så videre. Det var sånne spørsmål om hva han gjorde når han var i søvne. Så sa jeg til slutt, det akkurat slik det jeg holder på med. Det det jeg arbeider med. Dine drømmer da, eller drømmeverden. For når du drømmer, så det jo til stede i verden. Det bare det at når du våkner, forstår du at du har ikke vært det. Ja, for det er noe... Har jo vært der. Din forstand har vært der nettopp. Jeg har alltid funnet dine bilder svært stimulerende, og jeg veldig glad i den harde realismen fra 70-tallet, fordi utførelsen og kropper i bevegelse er alltid vakkert å se på, mens den aller siste fasen med legemer som flyter gjennom golde landskap, er ofte det siste jeg tenker på før jeg sovner. Av en eller annen grunn så er det noen ting som sinnet mitt finner hvile i, at jeg ser igjen et bilde for mitt indre øye, og så gransker jeg det, og så sovner jeg. De siste bildene jeg holdt på med nå er definitivt fra dødsrykke. Fordi jeg synes at, men jeg kaller det for eksempel fra sanatorie, eller sanatoriebad, og det er de syke som får sjansen til å bade. Og det, men altså, poenget mitt er at det er jo ikke egentlig noe sanatorium, det er bare en symbolbetegnelse på et sted hvor menneskene får lov til å hvile seg. For du vet, i gamle dager hadde de jo kurbad. Ja. Og kurbad var et sted de kondisjonerte dro til når de følte seg litt skrøpelig, kanskje hadde ranglet for mye, eller kanskje til og med følte seg dårlig, så dro de til kurbad. Og det var jo på en måte dødens venteværelse. Der var det der kunne du trekke deg tilbake, du kunne ligge i sånne store, deilige stoler med et ullteppe over deg, og bli behandlet av tjenere som kom med noe vann, varmt vann kanskje, for å rense kroppen og alt det der. Thomas Mann beskriver dette for en vidunderlig trollfjellet. Ja, det er jo det. Hans Kostberg. Du har gjort et valg som jeg tror at veldig mange i vårt samfunn, uansett hvor man kommer fra, skulle ønske at de kunne ta, for du var en del av offentligheten, ditt navn steg, og så valgte du å trekke deg tilbake fra... Det, du har ikke vært å se på NRK, du kommenterer ikke lenger dine egne utstillinger på radioprogrammer eller i avisen. Hva slags nytte har det hatt for deg, det at du tok det steget tilbake? For det første var det jo den saken som begynte å buldre allerede i 2002. Og løp helt frem til 2012. Sen saken varte helt til 17. Til 17 da du ble frikjent ved Kongelig, eller der du ble benådet ved Kongelig resolusjon. Ja. Som jeg er utrolig takknemlig for. Fordi jeg tror ikke fengselet hadde vært noe sted for meg, egentlig. Nei, det tror jeg og ikke. Og jeg må jo takke på en måte litt grann det miljøet du kommer fra. Og jeg bør vel vite egentlig hvor jeg vet ikke hva kongen, jeg tror kongen også visste veldig godt hva han gjorde, så jeg var veldig fornøyd. Ja, det var noen som ikke var fornøyde, og det var en som heter Dag Solhjell, som hadde skrevet en bok om saken min, som mente at jeg var uskyldig. Mm-hmm. Og det er jo egentlig bare et spørsmål. Hadde jeg hatt et selskap da, så hadde det jo ikke vært noe spørsmål om noen ting. Alt hadde gått igjennom. Så det er jo egentlig snakk om en velvillig eller en uvillig, så jeg sa jo, en gang jeg tappte, så sa jeg, hadde det vært en jury som bare bestod av datamaskiner, så ville jeg vært frifunnet. For datamaskinen har ikke noe hjerte. Og det er jo sånn, jeg satt meg jo inn i saken, for jeg engasjerte meg jo og argumenterte sterkt for benådning, nettopp fordi... Men dette hadde også noe å gjøre med at etter hvert som jeg begynte... Men datamaskinen har ikke noe hjerte. Datamaskinen har ingen hjerte. Nei, og derfor ville det gått mye bedre. Og juryen er heller ikke vant til en norsk kunstner som selger i utlandet.
for ordentlige penger. Så de har ingen forståelse av hvordan det internasjonale kunstmarkedet faktisk... Husk at jeg har betalt enorme summer i skatt i mitt liv. Ja, vi gjør vi ikke alle det, men... Gud, hvor mye jeg har betalt. Oi, oi, oi. Jeg tenker på de såkalte rike, de betaler jo nesten ikke noe. Men jeg har betalt, jeg skal love deg altså. Og det virket jo som et... Etter hvert så begynte det å virke som å være et element av hevntrang også i denne prosessen, for den trakk ut i nesten 20 år. Ja, på tross av at alle kort var på bordet. Det er jo en måte å ødelegge et menneske på og knuse det langsomt. Med trusselbrev på trusselbrev på trusselbrev. Man lar seg rive med i en sånn teknokratisk, veldig firkantet forståelse av samfunnet som maskin, og i denne maskinen så finnes det ikke plass til menneskene. I alle fall ikke det uvanlige mennesket. For slik jeg har forstått det, så du har jo vært uvanlig fra barnsben av. Jo, men der har man litt, som jeg sier, det drypper på kongene, men det drypper også litt på klokkeren. Så jeg står også mye svakere som talent enn jeg ville gjort på 1800-tallet, eller renessansen ville ha talt gått mye bedre. Så det er jo bare et spørsmål om at talentet står veldig svagt. Mm. Altså den overbygningen som talentet hadde på Munchs tid, for eksempel. Mm. Munch ble jo aldri refusert på høstestillingen. Men nå var jo Munch en særstilling, for han tilhørte en adelig familie. Mm. Det var jo P.A. Munch, og P.A. Munch var jo på den tiden det samme som Nansen var 50 år etterpå. Mm. Han var jo en gallionsfigur. Mm. Så bare hete Munch betød jo at du var adelig. Det var jeg som var Stoltenberg i dag, liksom. Mm. Du var adelig. Du skulle ha respekt. Så han ble jo aldri refusert, uansett hvor dårlig bildene var. Så kom de alltid inn. Ikke sant? Men de kritiserte ham og kastet seg over Munch. Og Munch malte jo dette syk pike som var et sånt vidunderlig... Hva skal man si? Jeg må bare si amen. Og de fikk jo gjennomgå. Så når han var på sitt høyeste, så fikk han bare bank da. Men de slapp ham inn fordi han het Munch. Ikke sant? For det var liksom toppen av alt, liksom. Det er som heter Nansen for 20 år siden. Tror du at myndighetene på et eller annet tidspunkt vil gi deg den anerkjennelsen du fortjener i din samtid? Nei, jeg tror aldri det kommer til å skje. Altså, vil vi se store nerdermalerier hengt i vår opera og i våre universiteter? Nei, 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 nei. I Stortingets vandrehall? Men vet du hva, jeg er veldig fornøyd hvis jeg får lov til å få et museum, og jeg ser ut som jeg får lov til det nå, av noen utrolig smarte mennesker som har satt det i gang. Det er ikke jeg som har satt det i gang. Jeg har holdt meg helt i bakgrunnen, fordi jeg vil ikke mase for mye. Men jeg tror det er en veldig god løsning. Husk på en ting. Det er et Leonardo-museum i byen Da Vinci, som er knøttliten. Der har de et museum for Leonardo. Da går han og har et museum på et bittelite sted, som blir antagelig slik at folk vil besøke det på det stedet. Og det kan folk gjøre nå, alt i sommeren? Selvfølgelig. Jeg hadde vært lykkelig hvis jeg hadde fått et stort sted. Jeg mener at Nasjonalgalleriet står jo bare der, kontrollert av Arbeiderpartiet. De kunne jo kanskje ha fått det klassiske maleriet inn der. Det hadde vært en kjempesuksess, men det vet jeg, det går ikke. Slik at Kunstindustrimuseet står tomt, jeg mener det står tomt overalt. For de skal jo ha disse fæle nye bygningene. Men det skjer jo ingenting, fordi kreftene er ikke der. Kreftene er på The Chicken Farm. Ja, og så er det jo maktens maktesløshet. Jeg tror at det store sjokket er jo det at selv om man skulle fått en introvert og mektig kulturminister som ville si at vi må ha et nerdrumrom ved Nasjonalmuseet, naturligvis må vi det. Naturligvis må vi kjøpe inn 5 av hans aller beste verker, koste hva det koste vil, for ettertiden. Så ville ikke det kunne skje. Nei, det kan ikke skje. Det er jo ikke noe annet enn at den historien går igjen og igjen, om igjen og om igjen. Fra Sokrates til Jesus til alt mulig rart, og det er jo den store feilen grekerne gjorde.
Det med Sokrates. Alle er det er en skamplett på gresk historie, egentlig. Atens historie, at det skjedde. Sokrates selvmord? Ja, han fikk jo beskjed om at han kunne gå, men du vet at gå utenfor murene i Aten, det var jo livsfarlig. Ja, du kunne ha det i Arkadia, men det ligger jo et godt stykke derfra. Da går andre fra Aten til Peloponnes. Det var en farlig marsj. Ja, livsfarlig. Så, og han var vel ganske fornøyd. Han var vel 79 år da han døde, så han var vel ganske... Tenkte vel at, herregud, hva skal jeg dit ut og gjøre? Ikke sant? Det er jo klart det er et eller annet der. Men denne historien med Jesus da, men det er jo om igjen og om igjen og om igjen gjennom hele historien. Rembrandt som døde fattig da, og ble jo glemt i 200 år. For da Kokkon kom jo, og Kokkon ville jo ikke ha noe med fordypelse, de skulle jo ha sladder, ikke sant? Så var det hele Kokkon som kommer i veien. For, så ble han gjenoppdaget på midten av 1800-tallet, 200 år etter at han er død. Det er jo ganske fantastisk å tenke på. Verdens største maler blir glemt i 200 år. Det forteller ganske mye, altså. Og Nærum, du fyller 80 i jeg år. Jeg fyller 80 i år, ja. To måter. Og du maler hver eneste dag, så vidt jeg har forstått. Og ja, jeg er nødt til det. Skal jo bli ferdig med masse ting. Jeg skal jo gjøre ferdig et svært bilde som heter Fengselen åpnes. Og da har jeg tenkt å be om hjelp fra noen elever, så de jeg har bedt noen elever fra utlandet om å komme til akkurat på den tiden der, fordi da er det en del, du vet at det er jo så svært at hvis jeg faller ned der, så tror jeg ikke jeg overlever. Så jeg har bygget sånne stillaser da. Ja. Men jeg må jo innrømme at jeg må strekke meg ganske hardt for å komme opp på toppen av bildet. Så jeg har tenkt å få litt hjelp fra noen assistenter. Men det er veldig mye å gjøre på det bildet, for det er jo en svær affære. Så ja, vi får se. Du har 4 barn, 2 sønner og 2 døtre. Ja, ja. De er alle åndsmennesker og kreative? Ja, de er jo det. Det er jo, jeg sa til dem, dere må ta utdannelse. Jeg ba flere, for du vet, i Norge får man jo gratis utdannelse. Man kommer jo få en lettvint artium, og så kommer man rett inn i himmeriket, oppe på Blindern og treffer folk og kan opparbeide seg en sånn, du vet, alt det der arbeidet man må gjøre. En CV. For å bli en del av et samfunn, ikke sant? Mm. Nei, det var de ikke interessert i. Og jeg, flere ganger var jeg inne på dem, nei, de var ikke interessert i. Så begynte jeg å bli sinte på meg, fordi jeg ba dem, vær så snill, gå og ta artium, så blir de ferdig med det. Nei, de hatet skolen. Det var altså det dummeste de kunne tenke seg på denne jord. Så ja, men av og til må man gå gjennom noe dumt for å oppdage at man har gjort noe smart. Ja. Dette her snakker jo, dette her er jo snakk om møblering av livet. Jeg har jo aldri tenkt på det, fordi jeg var jo liksom i svime hele tiden, så jeg har ikke så veldig mye godt å si om mitt eget liv egentlig heller, men jeg tenker jo på at det lønner seg alltid å komme seg inn på universitetet, for da kommer man inn for et miljø, og da begynner de å ta det alvorlig. Jeg vet ikke, det er sånn som så jeg hørte din sønn Øde si at han tidlig oppdaget at du trenger ikke noe godt rykte for å leve godt, og du trenger ikke noe godt rykte for å leve sant. Det å vandre fremover og forsøke å gjøre det rette er viktigere enn denne CV-en. Vel, altså, der er jeg til dels uenig med ham, fordi jeg tror at mennesker må ha et helt spesielt talent for å klare seg. Det mener jeg helt alvorlig, og det kan man ikke regne med at man har. Det kunne ikke mine foreldre regne med heller. Så de ville jo at jeg skulle gå gjennom den der kverna der. Mm. Og så greide jeg å få smuglet meg inn på akademiet på den tiden jeg skulle, året før jeg egentlig tok artium da. Så jeg ble akademiker 1 år før jeg skulle bli det, liksom. Yeah. Men jeg vet at det jeg gjorde var riktig, men det har kostet ganske mye, altså. Jeg er ikke... Ja. Nei, det er ikke bra. Men nå er de uenige med meg,
mener at jeg en idiot som ikke forstår hvor dumt det å ta artium og komme seg inn. Men du vet, alle disse små byråkratene, de kommer seg jo inn, vet du. Ja. Med sånne utsatte eksamener og litt juks og fanteri, så kommer de inn. Og så sitter de som en propp innenfor et eller annet sted i departementet og ødelegger for en masse situasjoner. Intelligente mennesker innenfor administrasjonen er helt avgjørende for at det skal gå noenlunde bra. Hvis en effektiv administrasjon er en liten administrasjon, i det øyeblikket administrasjonen blir et sysselsettingstiltak, så vil den også bli ineffektiv. Så enkelt er det. Men fortell meg, er det noen bilder som du har gitt opp på, som du angrer at du ga opp på? Det er veldig mye jeg angret veldig på, og det er veldig mye jeg har ødelagt, fordi jeg ikke synes det var bra nok. Jeg har vært helt forferdelig i den rollen der. Så hvis du spør meg om det, så sier jeg at jeg husker ikke hvor mange bilder jeg har ødelagt i mitt liv, men det er mange, altså. Masse godt i spill. Jeg har en rull full av kasserte bilder, som jeg har tenkt kanskje jeg skulle se på, men så har det ikke blitt noe av, og så har jeg... Noen av bildene er helt ødelagte. Jeg har ødelagt det for alltid. Så sånn er det. Det er beinhardt, og jeg har vært ganske hard mot meg selv der. At jeg får bort det som er ille. Jeg har blant annet, jeg husker en gang, det var et bilde. Jeg husker jeg skulle gi mot et kamera, så betalte jeg det i stedet for jeg angret på at det mennesket hadde fått det bildet for det kamera. Da tok jeg med meg kniven, og så skar jeg det opp, og så betalte jeg full pris for bildet til denne mannen. Vi elsker jo begge to Käthe Kollwitz. Ja, ja, klart. Enda hun er kommunist, det må jeg tenke på. Hele huset mitt der nede er fullt av Käthe Kollwitz. Ikke sant? Og jeg er helt syk etter Käthe Kollwitz. Jeg husker jeg sa til en sånn nyfeminist en gang, det var på begynnelsen av 60-tallet, da var jeg veldig ung. Så sa jeg, takket være Käthe Kollwitz, så tror jeg på saken din. Altså, hun var en nyfeminist da. Ja. Fordi Käthe Kollwitz har bevist at hun er på et like stort nivå som de mest intelligente mennene jeg vet om. Hvilket talent, men hvilken smerte. Men det, da ender vi omtrent der vi startet, fordi... Ofte så er det traume, det er noe vanskelig, noe uforløst, som ligger i kjernen av et kunstnervirke. Ja. Käthe Kollwitz, beskrivelse av tapet av sønnen i Første verdenskrig. Ja, alt det der. Det er noe som kan rive sjelen i filler, ja. Og utløpet kommer i form av kunst. Men det er jo nettopp det ved Käthe Kollwitz, at hun, plutselig så kjenner man det stikket i siden, når man ser det. Så blir man ikke ferdig med det. Ikke sant? Men hvis du har folk som er veldig rike, hatt noenlunde bra, tjent masse penger, alt er godt, greit, hvordan skulle de oppfatte Käthe Kollwitz? De kan jo ikke det. Nei, altså tror de jeg... De kan jo ikke det, da. Men også... Fordi de har jo ikke antenner til å oppfatte det. Nei, men også, det er flukten fra udødeligheten. Den... Hvis du er jordbundet, hvis du er slik Nietzsche sa, at du er i verden tro, og du lever ditt liv og nyter så mye som du kan på veien, og til slutt så blir det begravd som en katte. Brent opp i en ovn, stappa i en urne, dyttet i, og så kan du få lov til å stå en liten stein over deg i 15 år, og det var det. Men det er jo helt makabert. Det er makabert, men det er jo også... Det er jo også, helt tøys hele greia. Begravelser er jo bare tøys. Men det er jo... Bare bortmerk med seg. Men samtidig... så er det jo slik at av og til vi mennesker, når vi ikke da er i en storby, av og til så er det sånn at du kan rette blikket opp mot himmelen en stjerneklær natt. Og de tankene som melder seg, det er begynnelsen på da dette kunsten, englen i oss. Dette ja, som er større enn det jordbundne pattedyret. Jeg vet. Jeg kan det der. Odd Nerdrum. Tusen takk for at du ville komme på Tarus-time. Ja, det var kjempefint. Det har vært fantastisk å snakke med deg. Veldig hyggelig. Nå er det bare snakk om å komme seg hjem. Hvordan får jeg det? Min kone, hvor er hun? Jeg skal finne din kone. Ja, takk for det. Tusen takk. Takk så mye. Ja, takk for det. Det var veldig hyggelig.